Kjære alle sammen, til lykke med nasjonaldagen. Årets 17. mai blir helt annerledes enn det vi er vant til. Vi er vant til lekende og jublende barn som vifter med flagg i barnetog i skolekretsene og i folketoget i byen. I dag er det nesten helt folketomt og stille. Mange er engstelige for hva koronapandemien kan føre til for hver enkelt av oss. Det har frem til nå vært lite smitte i Rana. Det håper jeg vi kan fortsette med frem til Norge og resten av verden får bedre kontroll. Vi er nødt til å være disiplinerte og forsiktige, og det gjør vi best gjennom å følge myndighetenes retningslinjer. Kampen mot koronaviruset vinner vi sammen og ikke hver for oss. Skal vi vinne kampen mot koronaviruset, så må vi være smarte. Og smarte, det å være smart, det betyr å følge de regler, retningslinjer og råd som til enhver tid gjelder. I år er det faktisk ekstra viktig å gi hverandre optimisme og positive impulser. Når alt kommer til alt, så har vi faktisk mye å være takknemlige for. Vi må forsøke å ikke la våre bekymringer smitte over på barn og unge. 17. mai-feiringen skal være en gledens dag, tross korona. Så er det sånn at mange misunner Norge for vår feiring av nasjonaldagen, med rette. Det er neppe noe annet sted i verden som vi feirer nasjonaldagen med samme glede og varme som det vi gjør i Norge. I mange land så er nasjonaldagen preget av prangende militærparader, for å vise muskelstyrke og makt. Vi feirer freden. I dag er det 80 år siden Dalsgrenda ble angrepet av Hitlers tropper. Der falt flere soldater, blant annet fra Scots Guards, under angrepet. Vi hedrer deres minne hver 17. mai i Dalsgrenda. Representanter for Scots Guards skulle egentlig ha vært sammen med oss i år her i Rana, men på grunn av koronapandemien så gikk dessverre ikke det. Etter 5 år med okkupasjon, tvang og terror kan vi i år feire 75 år med fred. Akkurat det er ingen selvfølge, heller ikke i Norge. Rundt omkring i verden så foregår det kriger, terror og undertrykkelse. Verden er blitt mindre og den kommer stadig nærmere. Koronapandemien er et eksempel på det. Likevel så klarer vi å slå ring rundt vårt ønske om at fred, frihet, trygghet og demokratiske rettigheter skal være Norges ryggrad. For vel 13 år siden ble Polarsirkelen Lufthavnutvikling etablert av næringsaktører på Helgeland. Siden den gang så har det vært arbeidet jevnt og trutt med å få aksept for at vi trenger en stor flyplass på Helgeland. Det var derfor ekstra gledelig at vi denne uka fikk en melding fra samferdselsminister Knut Arild Hareide om at flyplassen, den kommer. Det vil løfte hele Helgeland med ny optimisme og tro på framtida. Optimisme er et viktig stikkord, selv om koronaepidemien har fått oss til å trykke på pauseknappen i mange sammenhenger. I Rana så har vi kultur for å stå an av, holde ut og at vi kommer oss over vanskeligheter og utfordringer. Det er jeg helt sikker på at vi skal gjøre denne gangen også. Jeg håper alle får en flott dag. Gratulerer med dagen, alle sammen.